skal nå vise to tips i flere deler, for å si det sånn, som viser hvordan du kan få blant annet ekstra tjenester og nettsider i sidestolpen i Firefox. Det gjør at det mye enklere å følge med på det du egentlig driver med, samtidig som du får informasjon, for eksempel fra Twitter eller Google Reader og lignende. Jeg kan vise deg på to enkle måter her nå. Den ene er det du som oftest må gjøre, nemlig å legge inn en iPhone eller mobilversjon i sidestolpen. Dette gjør du sånn. La oss at vi skal ha det her til Google Reader nå. Vi går inn i bokmerker, organiser bokmerker. Så finner du en plass du vil legge til bokmerkene på. Jeg har gjort det her i verktøylinja mi, altså i bokmerkelinja mine. Her skal vi bare slette her nå, så jeg kan gjøre det på nytt. Her velger du legg til nytt bokmerke. Gi det et navn. Gi meg Google Reader her. Legg til adressa. Da legger du til adressa til mobilversjonen av den tjenesten du skal ha, som her er google.com/reader/i. Det som er viktig er at du merker av der det står last dette bokmerket i sidestolpen, og klikker legg til. Når det er gjort, så kan vi åpne det her bokmerket. Vi kan jo gjøre det ifra herfra nå, der jeg la det til. Skal se Google Reader, ja. Jeg trykker på den, så ser du her nå. Så åpner jeg Google nyhetsleser i sidestolpen. Nå gikk det her litt tregt. Og der åpner han seg. Vanligvis vil ikke gå så tregt. Ok, det her kan du gjøre på mange forskjellige tjenester. For eksempel Facebook IM, altså Facebook-chatten. Jeg kan vis en ting til som jeg, den jeg bruker kanskje mest, er for Twitter. Den er litt annerledes måten man gjør det på. Vi går da til search.twitter.com. Søker på det du ønsker i sidestolpen. For eksempel iPhone. Vi kan ta noe annet, vi kan ta Mac tips. Når det søket har kommet frem, så går du opp i adressefeltet og legger til og tegne format er lik iPhone. Enter. Du kopierer det som står i adressefeltet nå og går inn i organiser bokmerker igjen. Går du dit du ønsker å ha bokmerket liggende og velger nytt bokmerke på nytt. Så skriver vi Twitter-søk. Du bestemmer selvfølgelig selv hva du skal skrive. Og skriv Mac. Kjør. Tips. Legg til den adressen du har kopiert. Markere last dette bokmerket i sidestolpen. Og legg til. Når det er noe gjort, så kan jeg klikke her på Twitter-søk Mac tips. Og det vil åpne seg i sidestolpen. Det som er viktig her nå er at etter hvert så vil det komme en link her som det står at det har kommet flere søkeresultater, og du kan refresh vil det stå her. Ikke klikk på den linken, for da vil det åpnes i det her vinduet. I stedet så klikker du på nytt igjen på Twitter-søk Mac tips. Så vil den oppdatere seg. Ok, da skal jeg vise de to siste tipsene her. Det ene er også for sidestolpen, men det krever en utvidelse som heter for Uplayer. Når du har installert den, så kan du først og fremst søk i forskjellige videotjenester, for eksempel i YouTube. Du kan søke på Mac tips da. Da vil det åpne seg et vanlig søkevindu her i YouTube. Så kan du ta de videoene du ønsker å legge spilliste eller spill av, og dra dem inn i dette vinduet. Vi kan dra tre forskjellige her nå. Og spille dem av sånn, i dette vinduet. Det du ønsker. Så det her er også en kjekk ting å ha i sidestolpen. Ok, og siste tipset jeg har er for det, mange av dere er sikkert kjent med About Config-sida på Mac. Nei, på i Firefox, unnskyld. Det her er en side som lar deg få lov til å gjøre
diverse hacks og innstillinger i Firefox for å få andre måten å oppføre seg på. Dessverre så det her litt avansert, og det krever et trent øye for å vite hva man skal forandre på og hvordan man gjør det. Eller noen fine guider på nettet. Heldigvis så finnes det en enklere måte å gjøre det på, og det en utvidelse som heter for Configuration Mania. Når du har installert den og restartet nettleseren, så kan du gå opp i verktøy, Configuration Mania. Da får du opp et vindu her, hvor du kan gjøre masse forskjellige innstillinger. Du kan for eksempel... Skal vi se her nå, nå tverrer jeg litt på sparket her nå. Location bar. Her kan du velge om det skal holde med ett klikk, for at det skal markeres all teksten som står i adresselinja. Eller om det skal kreve et dobbeltklikk. Det masse forskjellige her. Du, her også, nå har jeg på sånn autocomplete. Det vil si at når jeg skriver inn i adresse som allerede er i Firefox, som allerede er bokmerket eller i historien min, så vil den automatisk fylles ut. Det ikke en standard funksjon i Firefox, men det mulig å slå den på ved en hack. Med det her innstikket, eller den her utvidelsen, så får du den muligheten uten å gjøre den hacken, altså ved å fjerne din haka på Disable Autocomplete. Det var dagens tips på Firefox. Jeg håper den kommer til nytte for dere. Mitt navn er Robert Sørensen, eller MacGeeky på Twitter. Følg meg gjerne for flere tips om teknologi generelt, og kanskje mest om Mac og iPhone. Ha en fortsatt fin dag og uke.